Nu var allt aftur som vant I Mumidalen. Her var stilt og frialigt, og ongar vannlukker høttu til lutla samfelagi. Etla... Boja nu. Boja, Mumi! Mamma, der lytnar? Førjar? Pannukøknar? Ikke enn. Hessen ganta viren ringra få brenna. Kloss fengur. Nu ver helt ikke lunche. Mumi, mamma, pannukøknar lytnar? Da vannlukka var ikke så øyelig. En åndet, en greit heile. Men det du ikke snart, du er utrolig klokur. Jeg spott, en rette dølker. Men langfærskipet hadde rikka så vel. Badnamæter. Du hever smuja et skip I færast oppi av torrun, så du er saktans æsne smuja et som flyr. Jeg skal nytta til at du heldur snakk meg. Og jeg helt at alt var som det åtte, men da jeg så det teknisk atter I det, sa jeg at det ikke nytta jeg utan kanskje til vespapur. Hvordan skal jeg som så klok og så bytter? Jeg en kjola! Nu du pannukøknar lytnar. Kanst du renne ut av siden og fra? Eisne snorska dyttene. Ja, sjálvan, du må her. Hon græter atter. Gjør hun te? Ekkur ikke ui, badje du med kjøtt glævratter. Oppfinner vi alltid ring og leta ytla gongskjøtan. Æsne Mumipappa, han finner jo på søver. Mumipappa, han skriver endurminningar. Vil du ha pannukøkker snorska ditta? Ja, takk, Mumimamma, det vil I ferien. Mummi, først du etter Mumipappa. Han var vært holdt bort for skrivingen I atter. Jepp. Hvordan er standren at det snorska ditta? Og morgen røy solen atter I estre, og vi åt var ljøsare. Nei, det her skilder kjoltan avfatter høstnar rundkje. Pura øya sører, jeg har fullkomlig mistakje, jeg en drumpur, en toskur, et vannløs firebrikve, et misfoster I odd og egg. Kom inn. Mumipappa? Ja, hva sier du, Mummi? Mumimamma ba meg si at pannukøknar lytnar. Vi jeg sinter opptidgjende løtene. Jeg kom I etter manna løtu, Hvor? Vil du nek anna? Ja, nei. Det var hun ikke kors. Mummi, boja, jeg kommer. Det smakkar vel. Jeg fer ut nå. Jeg kommer vi. Nei, mumrikker og erfæren hatteslega kanningaffer. Du kan bare spela ved snorska dittene. Hei, mumrikker! Hei, mommi. Jeg helt ikke du for å komme. Hva det da? En bater av bløvun. Han sikler etter andre fullkomne som rette bater. Og jeg vil heldre han helt til havs, og så vi nokre gate for fremmad land. Nei, så får jeg eisen halda til havs. Skulle vi færa? Lutla må jeg vil sleppa vi, men jeg sier at det slapp hun ikke ut, det var alt og hatsligt. Det var kanskje ikke så snilt. Kikk her. Boja, dra opp! Vi kommer vi! Boja! Jeg renner på skjørt. Nu kommer vi! Vi kommer! Boja til mer. Atla din over og tås at vi skulle klittra og holdt her opp. Mummi og jeg færa. Tid er som tid, William. Jeg tog mig ikke klintra. Men det tog mye. Hatt alt og vanda mykje lutla moi. Ja, det er det. De kunne bo etter okkun I hedlen. Gengt etter rasene, så finner de det. Men om det betyr at gengi over hettle, hvor klintra det så? Vi vil røyne okkun ur erva. Men var det til å færa tannvegen? Det er jo det vi skulle kanna. Kom nå, mumrikker. Kjem du visna det? Jeg halte over her. Jeg kan halda vakt med en tid klittra. Ha, du tår ikke. Jo, men han kommer over etter, altså gjette noen, ha?
du för in? Jeg har alt sett det tårs. Best man vera vi vir her, kanska onkel bor her inne. Åh, tvatt, det bor ikke en sal. Det er det som er så hona. Ja, nettopp. Til hon alt her som ikke bor. Nå skulle vi være bælt over hettelen. Men her slipper du ikke nyår. Jeg halte vi nøys å genga sinte langer. Så flotta kjeller har vi aldri sett før. Der må være nekv verdar. Kom, lutla moj. Lutla moj, kom. Snorka ditta. Vet du hver lutla moj er? Hun får inn i hettelen. Ja, oj, för min hedle. Men hvor vondt for rundt her? Hei, lutla moj, kom ut. Vi henta kjellar. Kom dit helt in. Det kan altså være vant av mig ikke bare for inn sånn. Hvordan skulle jeg annars gjørst? Si meg til. Boi her, så kommer vi til bjerka der. Du er snorka ditta. Du kjøper vimmer en hedle, ja. Så er du fit. Ja, det er meg helt om. Så være vi menne. Vil du bente, skal jeg nok løya deg. Hei, lutla moj, hva er du? Gjest vi har sånn, du rei, snorska dittna. Etta te kanskje. Du lover deg sin til løyen. Sånn er det, og jeg alt du. Tiende løte. Vi har jo først. Det er må bare være vinteren. Det er lover som onkel og venner seg. Du må se rei og så, og ikke bor i hettelen. At det bare mumrikker. Det tar halvvis kommer nye nå, og det tar som venner seg. Hvor skulle mummi og mumrikker venner seg? Si meg til. Nei, hadde pura vust ikke teir. Nei, det er moj. Gjest vi har så snart. To var nu i bandet. Ja, det er leie. Hvor for fyrst nyer? Ja? Fint, men vi er væren. Det er så håliga, så gonger alt vel. Hei, hvordan gonger, mummi? Og det er gong. Mummi, hei mummi. Hvordan Jax? Så dumt. Men nei, jeg stikker. Hva var det som skrutja så? Det er himlen. Han la oss sveva bærum. Himmelen? Spela tid natråken ut. Vi klittra og bare, vi visste ikke til oss til søta så svevne. Og i svevne? Nei, så lengt bortifra. Men hva gjør du så her nere? Jeg må si som jeg har ikke vært som jeg eier i søgnastene. Men du nå at du mistet frumerskjemmet? Tvørster i møte. Jeg eier hvert eneste øyt. Frimestjasavnet kommer mer i fullfotja. Jeg har vært ødmesten i verden. Så skulle jeg alltid finnes av leie. Tid til jeg ikke høyre. Vi hever nekka kanskje et finere frumerskjasavn enn tord henne. Sjølvan de ikke. Mot det fineste verden. Ikke et frøymerke, ikke et feilprente til som jeg ikke har. Så skjer jeg forstånd. Du er den unge lille min. Du er ikke samlare. Hva skal jeg nå takast vi? Nu skilje. Hæ? Savn er fullfudja. Så nu er han ikke samlar langer, men bare eiere. Og det er ikke heltene så stått til det eia loter som har savnet det. Jøss, så.
Og nu vet jeg ikke hva jeg skal få med. Så skiljer bedre du til ringe og le, og det er jo ikke bedre at det skrambler inn i heisen av der heimen. Nei, det kan du si, ja. Han la sveven i ettelen. Nå, så det var bare himmelen. Så jeg sier ikke at det låner meg bare himmelen som snorska i. Jeg snart ikke omkant du lukla frøken. Jo, til gjerst. Så, men lovet du ikke å si en akkurat da, så skal jeg vise deg noe. Hva er det? Her er en båtor. Helgens. Hilsens nøkker. Man jakkar øyan. Jeg må bare til å omvela. Hollande, trotsk 4. Nøkker på må skiftast. Vi er som kunne talte ut av hav. Segler og lepon. Her ronkar årar. Hva gjør det? Vi rekker vi hånden noen. Gjør det, så står det. Han sitter i patren kappar. Jeg har purast av min sjálfsalite til løye. Det kan hende øynene hver en liten min. Heist det her? Ja, det hender jeg også. Nå, det er alltid en liten løtje. Men sier meg, hvordan skal jeg få sjálfsalite i atter? Jeg vet ikke rettelig. Tja meg er såleis, at vi eit så kjem det bare atter. Jeg får aldri nå tekna neka atter. Jeg husker jo eisen at jeg åtte steg av i endeminningen nå. Ja, Tikkum. Du ser så kjetter ut, Bayer. Jeg må helt i uinsom jeg om meg sjálva. Eisen er. Hei, hei! Mummipappa, mummipappa! Hva er det vasesnotte? Det er ikke nei, det er rævbast. Vi høyrer det vel. Kom for der om strandene, mummipappa. Vi har funnet båt. Du man er ræk som er stranda. Nei, rattan båt vi sekler et lån. Søgle? Vi får omvælen, og så sikrer du jo noen. Vi kom på en av veien. Kom til eisen vi. Hette er avgjørs nekka som kan æra det oppa sinter. Helvist det. Kanska. Hetta av baten og sekten og jeg er ahoverst. En gau lydel bater. Og han synest helt dykta gauer. Og velbygder. Han la her mannleiser, så nå eier vi den helst til pappa. Upp. Det ser ut som et lite hål er i botten av baten. Kanskje det faller av og nå tog han leker, så det ikke får brukt den. Det kan vel være. Altså, det som man finner, det kan man eisen i eia. Helt så einfalt er det nå ikke lutla møy. Hva gjør vi så? Tja, først må vi omvælan og så... Ja, så kunne vi letja han fyrir teim, skulle overbrost ja. Just så, mummipappa. Skulle eieren komme heit av verisere og folk ikke lette han finnes en attor. Men hinveien, så vet han kanskje altså ikke hva han er. Hva skulle vi så gjøre til å omvalgt han? Tja, vi kunne kanskje ferie en lutland tur og ta en tjej høven om. Vi kunne kreve et perm. Jeg vil sitte resten av verene. Jeg vil helst se på en luttla rundt hver. Vi er ikke i bensin. Vi er alt når og staurar. Sikler vi bare midtvindar. Heldig du som tar, mummipappa. Ja, let okkom bare til. Kom nu til verska inn i gamla. Hjelpe til okkom snart, Kjell. Ja, sjålande. Kan jeg hjelpe med nøkla, mummipappa? Ja, om tur ho, Emil. Er ikke fetter i handen, men akkur man vera, tror jeg voi. Først må vi dreia baten opp på torst. Så skulle vi ha lundar. Kan ikke onkur færa etter nøkron stappen og legge under han? Jo, takk av det. Eisen igjen. Og hvert som mer. Jo, vi skulle øysen ha okkur å stia han vi. Skulle vi bruka noe annet? Skulle vi sjava ampo? Ja, jeg fer heim etter amboen. Og spann og esker! Jeg hjelper der å velge ampo.
Så det her og vær alltid. Skulle det hent at Anar kommer attor. Ödlu på dette. Hæ? Du bøttene lagst? Det sova som kåperen öll så mot. Ai, underrøy. Det lät du nek fyrir i det. Jeg gleder meg så til å slippe en tur ved båten om. Ja, vi kunne sykla her du hever ho. Tu, og alt bøttene og himmel og mumrikur. At det var deilig. Nu har alltid jøysni for oppa letja meg. Skilje. Au. Nei, sier han ikke, mamma. Jeg vet hva du husker. Mamma, jeg var lagt og nek fire. Så nice. Ta si det som støpt. Nu kommer det neste. Fint. Mummi, det var altså jeg som skulle kjøre båten. Ja, men jeg kjører bare oppe. Du rakker ikke litt lang. Snodde, tog en lete langkrappe, for at jeg bare kjøre. Hæ? Fjell fjollen. Jeg lærte jeg slippe kjøre, og du sier at du så feil vil slippe litt av Men meg. jeg sier ikke om at jeg skulle bare etter henne, så du måtte gjøre det. Kom så i gang, du lette være nå. Mummi, mamma, skal jeg klippe alt det av? Ja, det er gåa. Hvor så stor en himmel? Det kom grøyla kjøtt ved sin båten og mumrikur. Ja, nu er han kjøttliver. Nettopp. Og hva skal jeg så gjøre til han lever? Kunde du ikke huske der å savne okkur helt nytt at det? Og hva skulle det så være? Vær okkur fyrvalder til dømes. Utlandstøy. Der savner skil med mun, og jeg kan ikke torka han. Prøye. Prøye. Nå ikke være gjørt i heilun. Avvisender litt. Vi er så helt anna, men du åtte jeg savne okkurt. Mamma. Jeg skundet der. Nå for båten av bakkastøtja. Ja, nu kom jeg. Seglet som du bøtt er akkurat som det eier å være. Skundet der, mamma. Tilrajar, nu kører ditt as som galt av loiv. Kom nu! Nu var båteren endelig klar å flåta, og ønsken øyer jeg lette visse komme. Mummi, Trøtli og Hini gledde seg var du øyelig spett når de skulle halda lekt ut det her. Ja, selv snorskjel og himmelen var du i sera gaven der. Øtlemor! Nu vet jeg hva for jeg savner planter. Hetta er ein tætje av hundarrosi nummer 8 i min nutja saune. Det var godt, kære himmel. Snorka det da? Jeg halt jeg for heim nu. Jeg finner en nytt huskott til et flikkvande skip. Jeg som er ferdig av virka. Ja, jeg visste ikke i snorskjel. Vi suttjast. Løyse, atle mannslaranei. Vi er ikke bensin, mummi mamma. Vi vil atter om nåttra tøy. Jeg kan gjøre noe kaldt, så det gjør ikke nekk når de kommer. Og rekve. Og tvei.
Oj, vei, oj, vei, vi halta ut av hav. Oj, vei, oj, vei. Nu sövan li och så stuttlig hon vär och Mumi. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra Mumi. Vi tria farväl nu och morra ett lä och minnas till allt som vi tar då i det och Mumi. Nu dämmer lien kött natten när tja Mumi. Att sova och ställa i dalen och här tja Mumi. Tog natten bäst till att sova oj, men drömman tar här var omgant och fröj tja Mumi. Nu sövan li och så stuttlig hon vär och Mumi. Så kommer tid att nu och klappe vi mer fyra Mumi. Vi säga farväl nu och morra ett lä och minnas till allt som vi tar då